myte. Nei, det henger ikke sammen. Men en som heter Claire Graves har identifisert ca. 25 forskjellige intelligenser. Så det har vært veldig mye fokus på IQ, men det bare kun en form for intelligens. Men det viser seg også at mindfulness også øker IQ. Og det litt spesielt, men det nok fordi at man gjerne ikke bruker så mye energi på en måte alarmberedskap. Da. Det mye roligere og mye mer indre stillhet som gjør at vi mer mottakelige og klarer å bruke apparatet på en annen måte. Så det har faktisk en positiv effekt på IQ også, og EQ. Men vi har mange forskjellige utviklingslinjer, så han snakker om en psykograf. Så du kan jo være ekstremt høyt intellektuelt utviklet, men moral skal være helt fordervet. Da får du type Hitler. Eller du kan være følelsesmessig helt ute, men kjempesmart, og da får du det der onde geniet som er i James Bond, liksom. Så vi har mange forskjellige sånne, så hvis du går til sånn Ken Wilber som har en bok der, så de lager sånne psykografer, så ser de hvor er det du bør jobbe her, sånn er det på det kinetiske, det balansen, kroppen. Du kan bli helt guddommelig god i basketball, liksom. Du kan være helt ekstremt, du kan gjøre ting som egentlig ikke går an. Du kan fly i basketball, noen altså, hvis du trener og trener og trener, samme kan man på intelligens eller på andre områder, da. Ja. Nei, ja, du har nok ikke den nytten av det som det er, for at det handler om det er en slags treningsøkt hvor du nettopp sier, oi, nå falt jeg ut, nå klarte jeg ikke å være til stede. Vær oppmerksom på det, men vær snill mot deg selv. Og det er det som er, vær veldig aksepterende. Å nei, nå mislykkes jeg. Å nei, dette får jeg ikke til. Det er akkurat det som skaper denne destruktive banen. Det er sånn jeg fanges i mønster, om at nå har jeg vært irritert over lengre tid på datteren min, og da hater jeg meg selv litt. Og dette selvhatet gjør at jeg ikke kommer i en positiv bevegelse. Du er nødt til å akseptere deg selv. Du er nødt til å akseptere det, se det, og la det gå. Ikke det at du skal tillate å være sånn og sånn og sånn. Du skal akseptere det, ha det i deg, men ikke fanges av det på nytt. Ikke slå deg selv i huet, for da kommer du deg ikke videre. Samme er det med meditasjon. Selv om du etter bare 2 sekunder så vandrer tankene, bare gjør det. Gjør det på nytt, og på nytt, og på nytt, og bare tenk, bare vær oppmerksom på det, registrer det, og så prøv å komme tilbake igjen. Så når du merker at du, så vær da hele tiden oppmerksom på, nå er jeg i ferd med å falle over i søvn, se det, rett deg litt opp, registrer det, og prøv på nytt. Dette her er han Paul Ekman. Han har sånne opplæringsprogrammer, fordi han vet at han har sånne dataprogram som man kjøper, så trener man på, og dette er veldig sånn businessaktig. De som vil oppnå mer i business og være bedre ledere, de må være mer emosjonelt til stede for de ansatte, og da kan man trene på og lære seg å lese følelser hos andre. Og det er det jeg skjønner, ikke sant? Når jeg spør, kan jeg slippe å være med på slektstevne, så leser jeg ansiktsuttrykket, og så, nei, det kan du ikke! Og så sier munnen, ja, det kan du, men jeg ser at det er ikke det hun mener. Da leser man ansiktsuttrykk. Og det kan man trene opp, men det trenes også indirekte opp gjennom meditasjon. Og det er også det som det er dette som er så igjen som foreldre eller i samvær med andre, når vi undergraver eller ikke er i kontakt med egne følelser, så dobbelt kommuniserer vi veldig ofte. Og det var en teori før i tida som gikk på at de som utviklet schizofreni hadde foreldre som dobbelt kommuniserte veldig mye, så de sa noe med munnen og så viste noe helt annet med ansiktet. Og det å bli menneske, det handler om at vi ser oss selv gjennom andre. Jeg vet hvem jeg er i øynene til min mor. Det er hun som forteller meg det, på en måte. Og hvis hun da har overskudd til å se meg og være inne i min verden og fortelle meg hvordan det ser ut der, så blir jeg trygg på meg selv. Jeg kan akseptere mine følelser, jeg kan forstå at følelsen av sinne og skuffelse er vond, men den er ikke farlig, den tar ikke livet av meg. Så jo mer jeg har mennesker som har overskudd til stedeværelse, jo mer samlet blir vi. Men når du møter mennesker som har mange følelser de ikke orker å ha noe med, så vil de ofte skape en aura at vi unngår følelser, og de kan ofte dobbeltkommunisere. De har lært at de skal ikke være sinte,
på barna våre, og så bare bryter ut sånn og sånn, og sier, det går fint det, og så skjønner ikke barna, du sint på meg? Det greit? Det det sånn jeg har det med den slektstegnen, ikke sant? Jeg blir jo forvirret. Nå jeg heldigvis en voksen person, så det ikke, det bare tull, hun sier ikke sånn om slektstegnen, jeg bare bruker det som eksempel. Men det noe med at de sier at dobbelt kommunikasjon, barnet forstår seg selv gjennom foreldrene, og når det veldig dobbelt der, mellom det de sier det, så blir det en stor forvirring på hvem jeg? Det greit å være sånn, eller ikke greit å være sånn? Og det å ikke svinge i takt med barnets følelsesliv, det å for eksempel være eller barnet ivrig og engasjert, blir sint på det, eller enda verre, når barnet sint, le av det, så en stor mismatch mellom det som foregår inne i barnet og det som de ser på utsiden, og da, det sånn du blir fragmentert. Det sånn du ikke klarer å lære, du får ikke en trygg kjerne. Det mange sånne ting som svinger rundt, og du vil senere i livet ofte føle deg emosjonelt ustabil og veldig sånn opp og ned i følelseslivet. Så det på en måte... Ja, for det her Bateson, og den forklaringsmodellen de gått vekk fra, men før det var en sånn hovedhypotese som hadde, men det på 50, det et veldig... en veldig avleggsteori, men jeg tror det noe ved det, i hvert fall så dobbelt kommunikasjon skaper forvirring. Ja. Det jeg har skrevet noe om de usedvanlig gode menneskene, og det også en sånn ting som man har sjekket, disse som har meditert lenge i forhold til, at de har testet opp hvordan fungerer de diskusjoner, og det viser seg at de mot aggressive mennesker roer ned den andres aggresjon. De fanges ikke på samme nivå, noe som jeg gjør når jeg blir engasjert og diskuterer, at vi blir bare mer og mer primitive, men de klarer å opprettholde si sin mening, ikke unnvike, men likevel få den andre til å bli mer avslappet. Og det tror jeg kjennetegner de som på en måte de virkelig gode menneskene, det jeg føler ofte når jeg har vært på forelesninger, sånn, når jeg studerte, at det var noen mennesker du kunne spørre om hva som helst, og så ble det godt mottatt. Og så var det noe du kunne spørre, og så var du livredd, for at nå følte du deg dum, på en eller annen måte. Så det et eller annet med en aura av tilstedeværelse, og en mangel på sånne der ego-behov, som gjør at de ikke trenger å bevise noe, de bare er til stede, genuint interessert til stede. Og det litt av den, også den emosjonelle intelligensen, og det man kanskje har sett, altså det at det meditasjon avler en form for åpen vennlighet, som ikke feig og unnvikende, at man bare sier alt greit og bare tilpasser seg andre. Man klarer å si sin mening, men samtidig klarer å skape et rom for andre mennesker. Et rom hvor det greit å være. Så de menneskene som virkelig, som jeg tenker, de som vi bør se opp til, de menneskene som gir andre folk stor plass til å være seg selv, så deres behov for å forsvare seg eller vise seg også dempes, og så smitter dette på en måte. Og da jo det å jobbe med seg selv og erkjenne flere sider ved seg selv viktig, og meditasjon kan også være en viktig bit av det prosjektet. Ja. Når vi har sånne kurs da, 8-ukers kurs, så har vi det fra Krøs og de modellene. Da har man et spesielt fokus hver uke. Og Kabat-Zinn, som er en av de, han starter med rosinen. Så de som har vært borte i meditasjon vet at de ofte på disse kursene får utlevert en rosin. Så skal de sitte og kjenne på den rosinen i 10 minutter, så skal de lukte på den med rosinen, så skal de la den ligge på tunga veldig lenge, la den være inn i munnen, kjenne etter hvordan rosinen smaker før de svelger den. Det liksom, det sånn kurset ofte starter, og en slags bevissthet her og nå på det som er, og det er litt, det sånn man jobber med overvekt også ofte, at man lærer folk å smake på maten i stedet for bare sluke det. Så det sånn jeg jobber med vin, føler jeg, mens alt det andre bare hiver jeg innpå. Det også masse sånne studier som viser at hvis du gir folk masse godis og sier spis mye det her der, se en film, kos deg, og så gir du en annen gruppe en skål og sier at her, spis så mye dere orker, men kjenn etter hvordan det smaker, så spiser de over halvparten. De spiser halvparten så lite av det de som bare hiver innpå. Så det å bare installere en bitteliten bevissthet om det du putter i munnen, gir en større grad av tilstedeværelse i det. Og det er sånne teknikker man ofte bruker i forhold til de som jobber med overvekt. Og det er så stadig stigende problem også, at folk er for tunge. Ja.
Og det som er at du skal være, jeg vil si, de navnene du kan sjekke ut, sånn generelt sett, er Kabat-Zinn er veldig seriøs. Krøse er veldig, veldig, veldig seriøs. Marshall Linehan er veldig seriøst. Dere trenger ikke huske alt det, men hvis du skal meditere og lære meditasjon, så vil jeg høre på Kabat-Zinn på YouTube, for eksempel. Der har han mange snutter hvor han veileder folk i meditasjon, og det er veldig seriøst. Og så finnes det Kabat, rett frem med K, og så bindestrek Z-I-N-N, Zinn, Kabat-Zinn. Så det er Jon til fornavn, J-O-H-N. Og det er seriøse. Det er seriøse aktører. Og så finnes det mer mindre seriøse aktører, litt sånn New Age-aktig, som kan være mer eller mindre bra. Man kan være koblet en del magisk tankegang og sånn i noe av dette her. Det skal man være litt mer skeptisk til. Og en som jeg har vært opptatt av, det er en som heter Eckhart Tolle. Det er en raring som man kan se mye på YouTube. Og jeg har alltid spurt folk når jeg har vært på kurs da, i mindfulness, som jeg har stor respekt for, sånne veldig flinke teoretikere, så kan jeg høre på Eckhart Tolle, og da sier de sånn, ja, under tvil. Han er litt sånn New Age-guru-aktig, men vi har ikke noe sånn veldig mot han. Så han beveger seg et grenseland mellom det vi aksepterer og det vi ikke aksepterer. Men noen er ikke så redde for det alternativet som det jeg er, da. Så kjør på for den skyld. Men jeg synes at han der Eckhart Tolle, han sier ting som er så enkelt og så komplisert på samme tid. Og jeg kan lese det om og om og om igjen, og det gir meg hele tiden noe nytt, så jeg bruker han mye da. Både bøkene hans, Lev her og nå, En ny jord, og så videre, og så ser han på YouTube. Og når du blir skeptisk, er det fordi han driver og kommer med en Oprah Winfrey og sånn. Det er da jeg blir sånn, hva er dette? Selvutviklingskurs med Oprah Winfrey, er det greit? Det har jeg ikke. Og det jeg tror at det er veldig mye av det som mindfulness sier, er akkurat det samme som alle andre meditasjonsting fra sagt før. Det som for eksempel sånn, det er noe som heter AKE-meditasjon og en del sånne forskjellige typer meditasjoner, det jeg tror de har gjort feil, som ikke har gitt de et sånn veldig gjennomslag, da, så at de har overlevd over veldig lang tid, det har de jo forstått da. Men det som gjør at vi ikke kan bruke det i sykehussystemet, er at det ofte har vært en sånn elite som kan det, og de som ikke kan det, som man ofte blitt litt sånn, fått en følelse av noen sånn guruvirksomhet, og da blir det jo, da blir det ikke tilgjengelig for folk flest. Og det kan godt være at det er helt greit, men i forhold til min situasjon så er det ikke helt greit, for at jeg trenger et redskap jeg kan bruke, et sykehussystem som aksepteres og er lov til å bruke der, og er tilgjengelig for alle. Funker det, så er det veldig, veldig bra. Jeg tror det funker. Når jeg snakker med en dame i India, jeg skriver en del sammen med en dame fra India, for hun er så tett på denne meditasjonstradisjonen, så sier hun at du er et hodemenneske. Du tenker for mye. Så det du trenger er en mantra-meditasjon for å på en måte stoppe støyen i tankene dine, sier hun. Så hun ville sikkert anbefalt meg den transcendentale meditasjonen, og ikke denne observatør, eller kroppsscanning, eller noe av de andre. Det er mange forskjellige meditasjoner, etter hvert så kanskje blir det så spesifikt at det går inn på forskjellige typer problemer, at man mediterer på forskjellige måter. Men foreløpig så er det mindfulness man bruker, og noen sier at mindfulness er summen av buddhistisk meditasjon. Kort og greit.